for å vise frem den kule planen. Åh, jeg må bare vente på at kraften tar seg opp igjen. Trenger du en oppfriskning på hvorfor dette er så viktig, ha? Da jeg vokste opp i Skyros, var de gullponniene favorittene. Alle sammen elsket dem, men jeg så rett gjennom dem. De trodde de var så kule, fordi de hadde hele sol- og måne-greia på gang. Vær så snill, jeg hadde noe mye bedre. Jeg var en lille alicorn, med kraft og styrke. Og på grunn av det, måtte jeg bevise at jeg ikke måtte undervurderes. De lærte det ikke bare var feil pony og dytte rundt, men at jeg kunne være så mye mer. Jeg skal leve opp til min elementære plikt. Å, det vil du, Opaline. Jeg beklager at jeg skuffet deg. Jeg lover at jeg ikke skal gjøre det igjen. Å, jeg vet, for det får du ikke en sjanse til. Jeg har brukt min siste bit av magi